lurte meg, Jenny. Jeg gledet meg veldig mye til å lage denne videoen her. Så ekstremt lenge nå har jeg hatt lyst på et nytt kjæledyr. Og det er ikke hvilket som helst kjæledyr. Jeg har ønsket meg en slange. Jeg har hunden min Lola, men jeg har fortsatt hatt lyst på mitt eget kjæledyr. Så, en liten livsoppdatering. Jeg har fått meg slange. Først, jeg må fortelle historien om slangen. Hele historien om hvorfor jeg har hatt lyst på slange startet for kanskje 1,5 år siden. Jeg tror det startet med at jeg søkte opp reptiler på nettet, og så ble jeg ekstremt fascinert. Og så plutselig fant jeg ut at kollegaen til mamma hadde ekstremt mange slanger hjemme. Så lot de meg komme hjem til dem for å kose med slangene deres. Og så etter den dagen klarte ikke jeg å slutte å tenke på slanger. Og siden det har jeg hatt lyst på en slange, som kjæledyr. Alt dette skjedde for kanskje over 1,5 år siden. Og nå, den 14. august, bestilte vi en slange. Å bestille en slange høres litt merkelig ut, men vi gjorde det. Og så den 21. august så hentet vi han. Og i dag når jeg filmer dette her, så er det 3. september. Jeg har fått meg et nytt kjæledyr som heter Arne! Dette her er Arne. Han er en kornsnok. Vi har til og med laget en egen Instagram-bruker til han som heter Arne Slange. Han er cirka litt mer enn 4 måneder gammel. Og siden han bare er sånn 4 måneder nå, så kommer han til å bli mye større enn det han er nå. Hvor er han? Jeg tror han kommer til å bli sånn over 1 meter lang. Han spiser sånn mus en gang i uken. Så det er meg og Aksel sin. Han er veldig glad i å klatre. Jeg skal vise Arnes house tour. Arne bor under trappen, for da får ikke han direkte sollys. Han bor inni her. Han har ikke så mye ting inni her nå, fordi at vi må bare passe på at han... Vi har jo nettopp fått han, så vi må bare passe på at han går på do og er frisk. Og det er enklere å se når vi ikke har så mye ting inni her. Så nå har han 2 huler, der er den ene. Den her skal egentlig være inni her. Den skal ligge sånn. Og så har han en dorull som han kan klatre inn i. Han har en vannskål. Og så skal vi fikse mer ting inn til han etter hvert. Så vi har bare hatt han i sånn 2 eller 3 uker. Hvor er det du skal? Han er ganske søt. Og så lukter han med tungen. Det gjør vel de fleste slanger. Nå har han pestet hendene mine sammen her. Men han er ikke giftig. Og om han biter, altså alle dyr biter. Egentlig ikke, men liksom, en hund kan jo bite deg. En slange kan bite deg. Det er ikke det samme med alle dyr. Det betyr ikke at han kommer til å bite. Vi vet egentlig ikke om det er en gutt eller ikke. Eller hva skjønn han er. Men vi kaller han for Arne. Han er ganske søt. Han er veldig glad i å klatre.